Oi! Hei, har jeg sett Landor? Han skylder meg penger. Nei, han har jeg ikke sett. Ja, ok. Nå gleder jeg meg til mat. Nei! Kniven beit meg! Da-da-da! Nå er jeg knivmann! Hallo alle sammen! Tusen takk for at dere ville se på denne merkelige, merkelige videoen. Og tusen, tusen takk til cefe.no. Jeg vet ikke hvordan man uttaler det. Cefe? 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 Jeg vet ikke helt. Cefe.no i hvert fall. For å sette meg disse knivene. Sjekk ut nettsida deres. De er da norsk leverandør av disse kule knivene. Jeg skal vise dere alle nå, bare sånn at dere får en ordentlig tipp av dem. Det finnes også cases, på en måte, sånne holdere, sånn at dere kan få en stand til kniven. Veldig, veldig kult. Denne for eksempel til karambiten. Hekter du den på? Oi, skal du se, det var vanskelig med den vinkeren jeg holdt greiene i. Sånn for eksempel. Smooth. Det finnes veldig, veldig mange forskjellige kniver inn på siden der. Min favoritt er kanskje den her. Det ser så svært den er, liksom. Det er liksom tyngde på noe, så det føles ut som en ekte kniv. Og selvfølgelig, de er helt, helt ufarlige. Ikke skarpe, eller selvfølgelig, de kan være litt farlige. Hvis du liksom går inn for det, så tror jeg du kan klare å stikke ut øyet til noen. Men ikke gjør det. Det er ikke lurt. Ikke gjør det, altså. Ja, jeg kan vise de to siste jeg fikk også, for de er smoothie. Huntsman Tiger Tooth. Veldig, veldig fresh. Vet ikke om den finnes in-game, men det har jo ikke noe å si. Har ikke noe å si. Denne liker jeg. Jeg liker grepet på den, er veldig godt. Veldig grep. Og til sist en liten guttmart. Gamma-doppler, hvis jeg ikke tar helt feil. Pja, pja! Veldig, veldig kul. Så, nok en gang, sjekk ut cefe.no. Tusen takk for at dere så videoen, og så snakkes vi senere. Hei! Tja, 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 t